Mitt spørsmål til representanten er: vil Rødt bidra inn i en felles dugnad for å sørge for at færre barn må leve i fattigdom? Voksnes. Svaret på det, president, er et rungende og tydelig ja. Det er altså derfor Rødt foreslår og går inn for å utvide universelle velferdsordninger. Vi ønsker at det på sikt skal bli gratis å sende unga sine i barnehagen eller på SFO, at ikke betaling altså står i veien for deltakelse. Og da har vi jo sett i blant annet Gamle Oslo Tøyen skole at når vi innførte SFO uten egenbetaling, så gikk jo deltakelsen opp fra under 40% til over 90%. Og nå henter vi altså inn eiendomsskatt da, fra de som har de største boligene her i byen, og bruker de pengene på å finansiere billigere SFO og billigere barnehage for de som bor i de østlige bydelene og Oslo sør. Vi ønsker også at dette skal etter hvert gjelde for hele byen og for hele landet, og derfor er vi også skeptiske til de svære skattekuttene som undergraver muligheten for å blant annet utvide universelle ordninger for hele befolkningen, helt uavhengig av hvor de måtte bo.